Ja, Erik. Nye kontrakter 2025. Kjempekjekt. Utrolig gøy å være en del av Brann. Entusiasmen i klubben, det genuine som ligger der, det er utrolig kjekt. For deg, Erik. Du kom inn i trenerteamet her i fjor på en avtale som gikk ut året, og nå forlenger begge til ut 2025. Hva betyr det for deg? Nei, veldig mye. Jeg er utrolig takknemlig for at Eirik ville ha meg med videre, og resten av klubben, selvfølgelig. Og jeg kom tidlig i dette her, og jeg trives kjempegodt. Og nå håper jeg vi bare fortsetter stigningen. Så du har ikke tatt skrekken etter ett år på benken når han skriker voldsomt rett i nærheten av deg? Nei, men det var jeg jo vant til. Jeg hadde jo han i Haugesund som spiller òg, så det var jeg forberedt på. Nå er vi i gang med sesongomkjøringen. Du har jo fått fra media, og de har vært sånn 'hva skjer, hva skjer?' Å få ro rundt dette her nå, hva betyr det for resten av oppkjøringen? Nei, det er veldig greit, syns jeg. Verken meg eller huset skulle noe som helst plass. Og trivdes veldig godt. Var ikke stressa med nye avtaler eller noe som helst sånt. Men veldig greit å få det unnagjort og få ro på det. Og så gleder vi oss jo enormt til den sesongen som ligger foran oss. For det blir en eliteserie med et skyhøyt nivå. Det er mange som satser, og vi skal finne vår plass oppi dette. Vi gleder oss veldig til å ta fatt. Du har jo snakka veldig om kontinuitet, langsiktighet. Det at man nå har mange spillere som er på lengre avtaler, og dere er på lengre avtaler, og ting er litt sånn satt der. Hva betyr det for det man holder på med her? Jeg mener jo det er et veldig viktig virkemiddel for å få ting til. Og så er vi, det er et tydelig klasseskille i norsk fotball nå. Det er noen som har gjort det veldig bra over tid og bygd opp solid økonomi og bygd opp en veldig plattform. Så må vi ta våre steg og prøve å fighte på vår måte. Vi må våge å være uredde, vi må våge å være offensive til de utfordringene som ligger foran oss. Så det gleder vi oss veldig til å stå i med både hus og meg og alle som jobber i Brann. Er offensive og uredde, og det skal vi fortsette å være. Du huset, kom jo inn her i januar i fjor. Nå er vi sånn cirka på samme tid som du begynte. Hva syns du forskjellen er når du har sett treningene nå kontra da? Nei, vi har jo fått jobbet i et år, og det er tydelig. Det var en litt sånn brokete start i fjor med en del uavklarte ting. Nå er ting mye mer avklart, og vi har i løpet av året fått opp en ekstremt god treningskultur og en ekstremt god intensitet og kvalitet på treningene våre. Så det ser du at det var ikke vanskelig å få i gang i år, der det var ja, litt annerledes i fjor. Så man kan lett se på treningsfeltet at vi har tatt steg, og jeg tror jo at de stegene bør bli enda større dette år. Helt til slutt, når vi par økter igjen før vi reiser til Spania. Hvordan blir det å komme seg ned og trene i varmere strøk og på gress igjen? Nei, men vi kom godt i gang. Så håper vi at vi skal få koble på de som har vært dro med litt skader fra fjorden nå i løpet av den neste uka. Sånn at vi får alle mann alle i gang ned på Marbella. Tre utrolig interessante kamper der. Vi gleder oss veldig til å kjenne på et høyere nivå igjen. Så skal vi være der i 3 uker, så vi kommer til å få jobbe godt. Håper vi skal legge til litt, sånn at vi bygger videre inn mot den cupkampen som kommer allerede 12. mars. Gratulerer.